Så vi her i Galaterbrevene, så lett oss teka Galaterbrev 5:22 om frukt andans. King James. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. King James sier faith, ikke troskapur. Dahl sier, men avvokster andans kærløyde, glede, fri og lengme og milde, gåvild, troskapur. Troskapur ikke en avvokster andans. Du klarer vel å være tryggvor utan at ha andan. Men du klarer ikke å tryggva utan andan. Det er omøvligt. Viktor sier, han sier, men avvokster andans kærløyde, glede, fri og lengme og mildløyde, gaska trofeste. Hva sier Luther? Die Frucht aber des Geistes ist Liebe, Freude, Friede, Geduld, Freundlichkeit, Gütigkeit, Glaube. Hva er Glaube? Det er trygg. Textus Receptus ur Antiochia og Byzantium, han sier trygg. Og trygg er en avvokster andans som du ikke klarer å framløye, til det er noe som anden gjør. Gjør så vel.